بس وقتي شو ما بعندنا همو افجي هري بزحمات لي اسكت ميدا هوازت قريب افجي هري بزحمات اسكت مي شبر وقت ساعتي مكا باقيرا سر تصويرا ويجنكي بلا باقيرا يسر شبر وقت ساعت ما بيدني بلبس بيجنكي وكيدا كامبو اجبرت شرا دا كامو وهزاري دا كاي ديت ايز ديا شرا بحمرد مازن بون كيري زواجي نتاتن كشتن افجي حريب زعمة تري اجبر في لبسي بتني اسكتيمي اسقلك يا قريامة تانوها أشوما أمريكا أشوما مصر أشوما أيونان أشوما كويت مش في مدفي بزعمة ترنديت يا سيد alla disse landene jeg har reist til og fortalt min historie er på grunn av denne kledningen som hun gamle dama bar har på seg fordi dette er vår kledning og min mor hadde akkurat disse klærne på seg og vi blir drept under vår religion fordi vi bærer disse klærne og da kan man ikke stegge nager på for vi har ikke gjort noe jeg tror jeg er stig på hva at jeg ser hjemme jeg har stig ikke nye det og ikke være altså la jeg ikke man godt gjøre noe kusten gjør ikke man at jeg er stig på noe på hamret med sin bunn kjeri så var ikke noe at den kusten fordi min mor hadde ikke gjort noe, vi har ikke gjort noe, vi jesidier har ikke gjort noe, vi er et fredfull menneske. På grunn av religionen vår så ble vi drept, og hun var en gammel dame som ikke kunne giftes bort videre. Derfor ble vi drept på grunn av vår religion og vår. Det er på grunn av henne og hennes kledning jeg reiser og forteller min historie. Tusen takk for at du kom og fortalte din historie i Urix i kveld. Det setter vi veldig stor pris på. Tusen takk.